I ett år har vi fulgt våre fremste idrettsutøvere. De som offrer alt på veien mot toppen. Nå satser vi på at store deler av Trondheim blir søv, og så får man lurt inn en fin 3 timers før resten har våkna. Hvordan er de egentlig skrudd sammen? Vi lever en hverdag i ei boble liksom, rundt her. Jeg må bare gi deg en klem, for det føles som jeg kjenner det fra før. Ja. Wow. Hver utøver møter 2 andre idrettsstjerner, og vi får et eksklusivt innblikk i livene deres. Har du kontroll på hvor mange gullmedaljer du har egentlig? Nei.